Okay. Dette er vel ikke en direkte en vlogg-episode, men... Ja, vi drar med baggen. Jeg vil egentlig bare informere dere litt om hva som skjer. Nå har det seg sånn. Hver tirsdag laster jeg opp en engelsk episode. Can you tell that I'm single? Imagine skating in this. That would be great. Og hver torsdag en norsk episode, som du ser på nå. Og den engelske, den holder på å lastes opp nå på YouTube-kanalen, akkurat as we walk. Og jeg skulle egentlig ha redigert ferdig og lagt ut en annen i dag, for i dag er det torsdag. Dette er torsdag, det skal jeg filme nå. Men den som skulle ut på tirsdag, herregud, masse forklaring. Den var forsinket i så fall, så den kom ut nå på den andre kanalen. Og linken til den er under denne. Det har seg sånn at jeg må lage den litt kortere denne gangen. Den trenger ikke være dårlig for det. Nå har jeg tatt med noen småsaker her, som jeg kan ta en titt på, så jeg skal forklare litt hvorfor ikke det er en blogg ute i dag, og andre videoer som kommer på denne kanalen. Vi kan sette oss her borte, rett der. Først av alt, dere reagerer sikkert på den dritkule kapsen jeg har, og det er jo The Boys-kapsen. Grunnen til det, jeg har skrevet ned her på notatene mine. Jeg hjalp faren min med å flytte. Han skal flytte til en ny leilighet, så da fant jeg masse gamle saker. Skal jeg vise dere litt av det gullet neste uke. Men dette var en av klenodiumene som er redda. Jeg må nesten gjøre sånn, for det blir for mye skygge i trynet. Dette er jo Kaffefanzine YouTube-kanalen, og Kaffefanzine for de som ikke vet det. Da må jeg nesten vise det. Vi må se hvordan vi ser den. Det er jo denne fanzinen min som jeg lager. Dette er da med Kristoffer Skau. Ok, det var ikke så smart å ha alle her bladene med meg her. Se, notat. Ja, jeg hjalp pappa med å flytte sånn som det er i går. Så ble det ikke tid til å redigere den som skulle vært nå. Jeg skal spille med soloprosjektet mitt, Svart Kaffe, nå i helga på Checkpoint Charlie. Mer info kan du se den andre vloggen om akkurat det. Det er på engelsk, men det tåler dere. Doing a show this Saturday in Stavanger at Checkpoint Charlie. It's with Grinding Fortune. And Shaving the Werewolf. It's gonna be epic. I'm gonna play with my solo project. Svart Kaffe. Spill med Grinding Fortune. Og Shaving the Werewolf. Gleder meg så faen. Og link til arrangementet ligger unna i denne videoen. Jeg hadde fanzine-workshop på Tysværtunet under UKM. Ja! Ok! Da lagde vi denne her, smørhest, laget av kidsa. Og jeg ble så glad når Jonny Liedahl kom med fanzine han lagde i, tror det var i 1981. Lokale band som Datakluss og plateanmeldelser og masse kult i dette. Og hvorfor viser dere det av fanzinen her? Jo, fordi Kaffefanzine-kanalen har egne videoer som heter Zine Reviews. Altså at vi blar igjennom fanzinene, så dere får se hvordan de ser ut. Og forhåpentligvis at det er mulig å få tak i det da, for noen er faktisk vanskelig å få tak i. Men det kan dere sjekke ut, det er andre videoer, jeg kan linke dem her. Og jeg skal lage fast sånne fanzine-reviews-videoer da. I dag får dere bare se litt av de fanzinene. Nyest Menzoni Monster Magazine er kommet ut, den trykte jeg i dag. Og den kommer også i limited edition utgave med print, og du får button med. Og håndnummerert er de hele gjengen. Og så får du Kenny Kylling nå, masse sånne små, koselige. Og jeg har Oaks, og det forrige nummeret, det så sånn ut. Alt dette her kan du se på nettsiden da, sånn at nå er jeg bare viser litt kjapt og gal her nå. Og denne. Det er Menzoni Monster Magazine, sånn så logoen ser ut. Veldig Marilyn Manson inspirert, I know. Og den kom også i en limited edition med gul cover, for Kenny er jo gul, han er jo en kylling. Og da får du print med, og det er faktisk av selvbiografiske Birk, signert og håndnummerert. Alle de her bladene, de kommer til å være i salg på stand når jeg er i Stavanger nå, på Checkpoint Charlie nå på lørdag. Det var derfor jeg ville vise det da. Fordi da kan dere få se i bladene, og dere kan kjøpe bladene. Men hvis du ikke er i Stavanger, så kan du faktisk bestille det på nettsiden. Det blir nesten som en reklamefilm etter, jeg beklager akkurat det. Jeg får ikke tid til å legge ut hele denne episoden som egentlig skulle vært i dag, som jeg hadde planer om. Da kommer jo den neste uka på torsdagen, og det blir da lite tilbakeblikk når meg og Christian henger ut. Hva skjer når han hopper på den ballen? Nei, slutt nå. Du kommer an, gå på denne ballen!
Hvorfor er det så teit? Fordi meg og han for i Djupedalen og gjorde litt av hvert. Det kom i neste episode. Og Benzoni skateparty. Skateparty? Fredag den 13. på skattkammeret. Når jeg blir ambassadør. Det kommer neste uke. Og til og med kidser fra Utsira. De var her, og jeg tok dem med og hadde en VIP skateparty. For du kan booke meg til skateparty, så er det private. Det kommer neste uke, tre ting. Og litt fra Tysværtunet, når vi hadde fanzine-workshop. Så det er masse kult som er neste uke. Ja, det var egentlig bare det, tror jeg. Så da må jeg nesten fære tilbake jeg, til kontoret, så vi snakkes. Og husk å abonner. Del videoen hvis du liker den, selvfølgelig. Og lik den. Legg inn en kommentar. Ja. Ok. Ha det. Didrik, god kaffe igjen. Har de varm kaffe her? Kaffe. Kjempegøy med straff.